Espen er kjempetreng. Hvor skuffet du fra 1 til 10 nå? Nei, jeg ganske fornøyd egentlig. Mest sjokkert av så mange verdener møter seg. Master av for oss. Var du stor nok, Lua? Ja. Bra eggene av Jon Godse. Jon Godse. Ja, kom alle sammen vi ble. Vi flakser og bakser av sted. Skjeg med hylhøye vin, mens hun flyter vær som en flygemaskin. Nå skal vi reise til et rike der det bare kortvokste folk. Vi drikker øl og bare... Nå får det tasses hvert vann! Ikke terne, da. Tre! Nei! Skal jeg bare lukke nå? Ja! Ok, jeg tippet han Thomas. Du kom bort i skjegget. Jeg var bort i skjegget, jeg har aldri skjønt det sikkert. 3, 2, kjøp! Alle kan jo julesanger. Det er kjempeartig, verdens beste sanger. Nå skal vi ut og gå, ta bakpå til folk, før de har noe... Nei! Hvem kommer da? Jeg heter Petter Olsen og skal gifte meg. Så derfor står jeg her på trappa di. Og lurer på om du kan fylle opp koppen. Det er en stakkars ølbok, så festen kommer på gli. Øl? Ja. Bra mye. Ja, det var fint, det var fint. Takk skal du ha for det du ga. Litt øl i meg er godt å ha. Jeg må spasere videre. God jul til deg og ha det bra. Ikke det, da? Jeg heter Petter Olsen, oppskanke må være med. Jeg gifter meg i januar og gleder meg til det. Men først må jeg gå ølbok med proffel, hatt og kopp. Så har du nå til koppen din, så hadde det vært helt topp. Tusen takk skal du ha for din skvetten. Det kommer godt med, for dagen den blir lang. God jul til deg og dine bra fra meg, Petter. Det var en god supplingelingeling. Takk, takk. God jul. Ja, bor jeg bare borte. Petter. Vi vil bare synge en sang. Hei på deg, her er jeg, Petter, det er meg. Jeg skal gifte meg nå, da må jeg ringe på til deg. Har du nå en jobb eller få, ta som helst skal gå. Jeg står på tå og venter så, og kan du skal finne på. Ja, nei. Du blir røven, da. Ja. Mjau, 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 mjau. Det var faktisk katt der også. Hva er det du får? Når bagerne drikker bare akvavit. Takk, takk, takk skal du ha for det du ga. Litt akvavit med må jeg ha. Jeg må spasere videre.
god jul til deg og ha det bra. Ha det bra! Ha det bra! Tusen takk! Koselig! Ja. Petter Olsen mitt navn. Skanke mitt mellomnavn. Jeg skal drikkes ut i dag. Håp ikke jeg til ubehag. Jeg har en kopp med det tomme, det er veldig, veldig dumt. Har du noe som fyller gjerne? Jeg skal opp med det tomme, jeg spør deg noe. Kan vi fylle noe? Fylle noe! Jeg skal drikke opp. Drikker du rødvin da? Ja, ja, ja. Ja, ja. Ja. Det var veldig komplisert, den sangen. Det bor en skummel hund her i stedet, så må ikke åpne den. Petter Olsen mitt navn. Skanke mitt mellom. Følgens nederlag. Grønfølg skal jeg ikke lag. Aldri blir glad som meg. Vel, vel, takk, takk, lel, ha en trivelig kveld. Det gjør ikke noe, for jeg skal jo gis meg med guro. Guro lel, guro lel. Guro lel, guro lel. Guro lel, guro lel. Guro, guro lel. Hei!